med hvordan vi jobber i Adobe Bridge. Bridge er en måte å, det er en bru, eller en bro, mellom flere programmer. Du kan her se på bildene som i et Finder-vindu på Mac-en din. Jeg har nå noen bilder her som ligger på en disk, som jeg får tilgang på ved å gå via computer, og da kommer diskene som er tilknyttet maskinen opp. Så har jeg noen bilder her fra en bursdag som jeg har lyst til å ordne litt på nå i neste episode i Camera Raw. Men først skal jeg vise dere hvordan jeg velger ut de bildene jeg vil jobbe med i Camera Raw. Du kan bare trykke på et av bildene, trykke mellomtast eller spacebar, og så kan jeg trykke piltastene for å se gjennom bildene. Det er noen fordel at disse er rotert. Det kan vi gjøre etterpå. Jeg trenger egentlig ikke å rotere det for å se hva som er bra. Men det som er fint her er at du kan gi bildene en rating, sånn at du kan samle de beste bildene du vil redigere og åpne i Camera Raw, samlet fra Bridge. Og det gjør jeg ved å gi en stjerne. Dette bildet synes jeg er et litt fint uttrykk. Jeg velger å gi den stjerne 1. Ser du det her nede nå? Kommer det opp en stjerne? Det gjør jeg ved å trykke Command 1. Eller jeg kan gi det Command 2. For å gi 2 stjerner. Men jeg tipper at jeg kommer til å operere med 1 og 2 stjerner, siden det er ganske få bilder nå. Og de som får 0 stjerner, de skal jeg ikke bruke. Men jeg går tilbake til 1 stjerne. Du trykker nå Escape. Så kommer du ut, så ser du nå. Nå har dette bildet fått 1 stjerne. Men jeg skal nå se noe litt flere, så jeg velger å trykke Spacebar igjen. Se på dette bildet. Dette var ikke så fint. Ikke det heller. Litt ut av fokus. Det var litt fint. Jeg liker egentlig at ikke barn alltid smiler så veldig stort på bilder. Jeg velger å gi den 1 nå. Nå vent litt. Kanskje det var litt angre. Command 0. Jeg tar den bort. Dette vil jeg ha. Command 1. Du tar altså Command 0 for å ta bort stjernen. Så scroller jeg meg litt videre. Dette synes jeg var litt kunstig smil. Vil ikke ha det. Et metabilde. Så er det da søstrene sammen. Her smiler den andre, men den andre ser sur ut. Vi ser om vi finner en bilde hvor begge ser bra ut. Og at begge er i fokus. Det bildet her liker jeg egentlig er litt godt. Så det er noen forstyrrelige elementer her, men kanskje jeg kan kroppe det litt. Jeg gir en ener. Command 1. Det synes jeg kan kanskje egne seg. Jeg har egentlig ikke sett noen sånne toer. Øyeblikker, dette var etter en bursdag. Vi var litt slitne. Litt kunstig smil. Nei, dropper det. Det er heller å se litt tenner. Nei. Der begynner jeg kanskje nærmest litt slappe øyer. Skal vi se. Se om vi får et ekte smil da. Der begynner jeg å ligne. Savner å få med neste år. Skal vi se, der var vi tilbake på bursdagen. Som dere ser nå, så er det mange av bildene som har fått en stjerne. Jeg ga ingen to, for jeg følte ikke at det var helt der. Kanskje en grunn til at jeg ikke har redigert disse før. Men nå velger jeg altså å... Vil jeg bare åpne de bildene jeg har gitt stjerne? Og hvis dere ser til venstre her, så ser dere at hvis jeg trykker noe på stjerne, hvis jeg trykker på den, en gang til, så kommer bare de 5 bildene opp som har gitt en stjerne. Hvis du nå har gitt flere stjerner, så hadde de kommet nedover her, så kan du åpne bare de som har fått 1 stjerner eller 2 stjerner. Eller du kan åpne alle og de som har fått stjerner, eller omvendt. Men nå skal jeg altså ha disse 4 bildene med meg inn i Camera Raw. Da velger jeg alle ved å ta Select All, eller bruke mustasten. Jeg trykker Open with Camera Raw. Camera Raw, altså noe vi bruker før vi går inn i Photoshop. Og det er et veldig fint sted å starte med å redigere bildene. Det har vi vist dere litt før. Skal vi se, nå jobber maskinen min litt tungt. Skal vi se om det nå kommer opp. Det tok litt lang tid. Skal vi se. Og her kom bildene opp i Camera Raw.
da er vi klare for neste episode, som jeg skal spille inn på nytt nå. Så skal vi vise hvordan vi jobber i Camera Raw. Men inntil da, så kan dere nå øve dere på å gi litt stjerner til bildene deres, og velge ut de beste.